Vi befinner oss nå på Vestlig stasjon, endestasjonen på Grorudbanen. For halvannen time siden markerte vi åpningen av 4G og 3G mobil dekning i tunnelene, også i tunnelene på Grorudbanen. Høyhastighetsmobilnett, også under bakken. Skal dekningssjef Tommy Johansen demonstrere hastigheten. Nå er vi da inne i en tunnel på Vestlig T-banestasjon. Ja, nå sitter vi her. Nå har vi som sagt har vi åpnet mobildatanettet i T-banen i dag, og deler T-banen. Vi sitter som du sa på Vestlig stasjon akkurat nå, på vei over til byen. Der går T-banen. Vi kan gjøre en liten hastighetstest og se hvor fort mobilnettet nå er på T-banen. Nettbrett her, og måler hastigheten med. Og ja, vi ser at vi er oppe i over 50 megabit, nærmere 60 megabit per sekund på nedlasting. Kan du nevne at gjennomsnittlig hastighet inn i et vanlig bolig i Norge er på ca. 12 megabit, og vi har en opplasting på over 30 megabit. Så det her er, og nå er vi jo i tunnelen på vei nedover mot Stovner. Sånne mobilhastigheter har aldri noensinne vært i T-banenettet i Oslo. Og dette her er jo bare markeringen av starten på utbyggingen. Nå har vi dekning her fra Vestli og med til Økeren Harstø cirka. Og utbyggingen fortsetter videre frem i år og til neste år, sånn at hele T-banenettet har full mobildatadekning.